Så hva heter dere? Jørgen Halm Grønning. Torje Sauer. Sondre Espe Støveren. Hvordan var det å være førstemann i mål da? Det var gøy det. Gøy å kjøre fra, holde luka og slå gode kompiser. Ja, det tror jeg på. Hvordan var løypa da? Det var veldig godt, og så ble det veldig sleit, men det kjentes greit ut egentlig. Ja. Hvordan er det med andreplassen da? Veldig fornøyd med det. Det var hard kjemping og holdt akkurat inn til å ta komme bak Jørgen da. Tredjeplassen da, hva tenker du? Nei, jeg synes det var greit. Det gikk fort hele veien. Ja, det er bra. Så hvordan er det dere har trent dere opp til dette her da? Nei, egentlig trent som vanlig for å... Ja, egentlig bare trent vanlig. Jeg har større mål senere i sesongen, så jeg har ikke prioritert det her så veldig mye, men det er gøy å få det til fortsatt. Tenker dere aldri å være med på Birken når dere blir eldre da? Ja, det blir nok det, men da blir det vanlig Birken eller ultra-Birken. Og hvor er det dere kommer ifra da? Jeg kommer ifra Lillehammer, så da er hjemmebane. Ja, det er bra. Tusen takk. Hva heter du? Jeg heter Sivert Andreasen. Sondre Melum Kriger. Hvor gamle er dere? 15. 15, ja. Hvor er det dere kommer ifra da? Jeg kommer fra Trondheim. Ja. Hvordan var løypa i dag da? For min del så var det ganske lite bakka. Jeg er mer glad i bakka da, men det var fortsatt en veldig morsom løype da. Det er det samme. Er dere fornøyde med plassene dere fikk da? Ja, det var egentlig akkurat sånn jeg hoppet på. Skulle gjerne ha vært først ut av svingen, men ja, jeg er fornøyd. Ja. Well, hva var målet dere hadde i dag da? Topp tre. Kommer dere til å være med på Birken når dere blir eldre da? Ja, det er det ingen til om. Det var morsomt. Tusen takk. Hva heter dere? Jens. Sindre. Kobi. Hvor gamle er dere? 14. Hvordan synes dere det gikk i dag? Jeg synes det gikk veldig bra, jeg. Hvordan var løypa da? Veldig våt. Glatt. Gjermete glatt. Og steinete. Er dere fornøyde med dagens ritt da? Ja. Ja. Kommer vi til å se dere igjen senere? Ja, det gjør dere sikkert. Hva heter du? Camilla Åsebø. Hvor gammel er du? Jeg er 16 år. Hva er det du sykler for? Jeg sykler for sportsklubben Rye. Hvordan føles det med seieren i dag da? Det føles veldig godt. Jeg synes det var gøy å sykle, så da er det ekstra gøy å vinne. Ja, det skjønner jeg. Hadde du noen spesiell taktikk da? Jeg vet ikke, taktikken var egentlig å starte egentlig ganske hardt og sykle sammen med de fremste jentene i startpulja da. Og så når det gikk nedover så skulle jeg kjøre fort da og prøve å kjøre fra. Det gjør smart ut. Hvordan er det du har trent opp til dette her da? Altså jeg trener jo vanlig, jeg sykler jo Norges Cup og driver jo med terrengsykling. Så jeg trener jo egentlig bare hele tiden på en måte. Så jeg har ikke liksom trent noe spesielt til konkurransen i dag, men trener hele tiden. Er du fornøyd med dagens innsats da? Ja, veldig. Så det var gøy. Tusen takk. Hva heter dere? Sigve. Sverre. Hvor gamle er dere? 13. Hva sykler dere for? Seker. Lillehammer Seker. Hvordan synes dere det gikk? Veldig bra. Ja, tungt. Var løypa fin da? Ja, det var flott og noe, men det var litt gjørmet. Det var massivt. Enig med det. Er dere fornøyde med innsatsen deres i dag da? Ja, veldig. Ja. Kommer dere til å sykle Birken i de neste årene? Ja. Hva heter dere? Jeg heter Ida. Helene. Nora. Hvordan gikk det i dag? Det gikk bra. Det gikk veldig bra. Ikke akkurat som planlagt, men det gikk fint. Det er ikke sånn. Var løypa fin? Ja, det var sølete, men det gikk bra. Det var noen partier med ganske mye gjørme. Er dere fornøyde med innsatsen? Ja. Ja, fornøyd. Kommer vi til å se dere senere i Birkenritt? Ja,
det kan plukke. Jeg kommer. Hva heter dere? Solveig. Maria. Caroline. Maja. Hvordan synes dere det gikk i dag? Bra, det var veldig gøy. Det er så sykt bra. Det var veldig gøy å sykle i dag. Ja, jeg er enig, det var veldig gøy. Er dere fornøyde med plassen dere kom på? Ja, jeg er veldig fornøyd. Ja. Ja. Hadde dere noen sånn spesiell taktikk i dag da? Nei. Det var fullt sjø fra start, så gikk det bare blant inn. Ja. Det høres bra ut. Kommer dere til å sykle mer Birken senere? Det er høyst sannsynlig. Ja, det tror jeg. Ja, jeg tror det. Ja, kanskje det.